Nå skal vi lage taco! Med bønner. Nå skal vi prøve Martes veganske taco. Oh yes! Alltid gøy å prøve noe nytt. Er du spent? Ja. Veldig spent. Det var masse gode grønnsaker. Her har vi taco. Vegetariansk taco med bønner. Og druer. Og druer. Det har jeg aldri smakt før. Sovegaver eller ikke. Men nå skal vi rite frokost.
tror jeg. Helt sykt. Nå sier vi oss fornøyde. Og så går vi videre til topp number 2. Denne gangen så håper jeg det har vært en fin videoblogg. Det er egentlig den første sånn reisebloggen jeg har hatt. Så bare denne utsikten her har liksom vært en opplevelse i seg selv. Og så har jeg fått min dose med natur og avkobling nå. Så jeg er klar for Oslo og byliv igjen. Da sier jeg ha det bra. Ha det, Bergen. Ha det. Og hva heter det? Hardangerfjorden. Hardanger.